Det er jo veldig gøy. Jeg bare, nå skal jeg starte vloggen. Så går jo klærne av her. Som på strippeklubb. Men hallo alle sammen. I'm on the hytta. Det er påske, strålende sol. Jeg er veldig trøtt. Klokka er 9 på morgenen. Så hva jeg gjør våken nå, det kan du skylde på de her. Det var det ene jeg frokost. Ja, altså hjernen min fungerer ikke sånn veldig bra akkurat nå, fordi klokka er jo 9 på morgenen. Så det. Hei, Sander. Hei. Men jeg er på hytta for å stå på snowboard da, i dag, med Sander. Så det ble jo veldig koselig. Så jeg tenkte å vlogge i dag, fordi vi skal ha en veldig fin dag, jeg og Sander. Snowboard i bakken på Hafjell. Så før vi drar i bakken og lalala, så må jo du selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Trykk på bjella ved siden av for å bli en del av VIP. Da får du varsler hver gang jeg legger ut video, så det vil du ikke gå glipp av. Klare til å dra. Åh, jeg må nyse. Du vet, når man må nyse, så går det ikke. Ja. Det skjedde nå med meg. Vi er klare for å kjøre. Vi skal til Hafjell. Og stå på slalom. Snowboard. Snowboard. Ja. Rygg. Skal vi se. Herregud. Du er ikke 16 år enda, så vi kan ikke øvelseskjøre, men vi kan øvelseskjøre snart. Er vi klare? Ja. Stemningen er på topp, som dere ser. Jeg gleder meg så mye. Altså, jeg har hatt lyst til å stå på bakken siden desember, typ, har jeg mast om at jeg har lyst til å stå på brett snart. Og i dag er endelig dagen. Og så er det strålende sol. Ok, men nå må jeg kjøre sånn at ikke jeg dreper broren min her. Ja. Ses i bakken. Nå har vi kommet oss på plass. Vi sitter i heisen. Vi har på snowboard. Tenk om jeg mister kameraet, da får dere en hell of a ride. Ja, se. Men altså, jeg er redd. Det er så lenge siden jeg har stått på brett nå. Og det verste jeg vet er å gå ut av heisen. Fordi jeg faller hver gang, for jeg synes det er skikkelig vanskelig å gå ut av heisen med snowboard. Du tar meg med deg. Jeg kommer til å ta deg med meg når jeg er i fallet mitt. Men jeg tror nesten at vi har tatt heisen opp til Svartebakken, altså. Ja, jeg tror det. For det ser ganske bratt ut her. Hvor er den andre heisen? Den andre heisen var jo på andre siden. Den er jo der. Det er gondola. Ja, vi får se. Sander har jo bare stått på snowboard en gang før, så han gruer seg litt. Men jeg har stått mange ganger, så jeg er liksom egentlig ganske flink. Men det er lenge siden. Der er utgangen. Ok, nå må jeg legge på kamera, for jeg kommer til å tryne som et helvete når vi går og heiser. To be continued. To be continued. Kanskje, hvis jeg lever. Da er det litt senere. Vi kjørte jo ned. Det gikk fint for meg. Men Sander, han bestemte seg for at han hadde lyst til å skifte til slalomski. Så nå har han skiftet til slalom. Så nå er det bare meg på brett her. Det er egentlig greit, for da kan jeg holde meg litt til Sander hvis det skulle gå gærent. Så da er vi på vei opp igjen i heisen. Epic. Okay. Er du klar? Let's go! We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up a love friends, fill up the car till it bends because we wanna. We wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up. The time of our lives, the night is young. Don't need anybody else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention. Yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long. Don't need nobody's attention.
don't need nobody's attention. Yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long. Faktisk i Eidsvoll akkurat nå. La meg faktisk fortelle dere. Jeg var jo på hytta i går og sto på snowboard, og så skulle jeg jo egentlig bare dra hjem rett etter det. Men så ble det en liten spontan tur hit til Eidsvoll, fordi familien til kjæresten min, de bor her, og de inviterte meg hit. Så jeg har faktisk vært og hilst på foreldrene til kjæresten min. Så jeg har endelig fått hilst på svigers. Veldig, veldig hyggelige mennesker. Så vi skal henge litt her, og jeg regner med at jeg ikke får filmet så veldig mye av de og kjæresten min og sånne ting. Så det vet jeg at dere forstår. Så jeg tenker å avslutte denne vloggen her. Jeg håper dere synes det var gøy å se på, selv om den kanskje var litt sånn kort. Må dere selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan dere under her. Helt gratis å abonnere. Husk også å bli en del av VIP. Og så prates jo vi veldig, veldig snart igjen her på kanalen. Håper dere har hatt en sykt fin påske. Det er jo så fint vær. Både liksom her og Oslo og på fjellet, så det er jo helt amazing. Håper dere koser dere, så snakkes vi jo veldig, veldig snart. Ha det, love you!